Hallo folkens, hjertelig velkommen til Ølbikkja, som skal smake på tre øl i denne videoen her. Den ene er fra Sæbø Bryggeri, Kråkeskarve Pilsner. En blown ale, Krekling, fra Underreika Bryggeri, i samarbeid med Jeffelbergs, mannen fra Husqvarna. Og så en Imperial Stout fra Bra Brygg. Da tror jeg bare skal få det i glasset så fort som rå er, så da starter vi med Kråkeskarve Pilsen. Der nå. Litt først der. Klar og fin. Så her, den er jo kjempeklar. Pilsnefarge, fint tett skum. Lukter lagret, på å si, lagergjæra. Kjenner ikke at det er lagergjæra, men at den er lagret. Eller gjæra med lager. Nå ble det mye lager, lager. Men sånn er det noen ganger. Litt den tørrheta som jeg synes det skal være i en pilsner. En fine skum her, ser ut som det er fint, fin karbonering på den også. Bra karbonering, sånn i forhold til at det skal bruse opp litt. Lett er for dere å se det, men for meg så er det i hvert fall veldig tydelig. Litt sånn kryddertone som jeg ofte får på disse her ølene som er gjæra med da pilsner eller lagergjær. Det kan være en 3470. Det kan ha vært en harvestgjær også fra Imperial Yeast, men også gir det litt i tonene. Det er en liten sødme der også, noe restsødme. Vi tar en smak og skål. Det er en sødme som kommer i slukken her, sammen med den fine bitterheten. Lite sånn sting, som jeg vil bruke å si. Det er en rundhet av en sånn fruktig tone, som er litt vanskelig å si hva egentlig er, men det er en sånn rundhet, litt så søt, som kommer innimellom. Jeg smakte på den her også når jeg var oppe på fjellet, på påskeferien. Mener jeg smakte på den her? Jo. Nå har den forstått en liten stund til. Og pils og lager, det tåler jo å stå her en stund. Skal gjerne lagres litt. Fin tyngde, bra munnfølelse. Fin bitterhet. Det er mye smak her. Hvis man skal introdusere folk for øl første gangen, så vi som har drikket litt øl opp igjennom og har smakt på masse, kanskje si at det er nok ikke den ølen som du kanskje skal gi til folk med en gang, for det er ganske mye smak her. Den bitterheten, men den er ikke for sterk heller, men det er ikke kompleks smak. Jeg synes han er god. Ikke minst. For meg så fremstår den som en lettdrikkelig øl. I godt varmt vær. Kjempefin å kjøle ned på. Men også god å sitte og smake på. Så er lukta, det her kommer mer og mer liksom fruktig tone. Kan hende ha brukt en mosaikke denne her. Som gir det der litt sånn gressaktige, litt kryddertone her også. Men det kan også være gjæra som er med.
hadde vært 34,70, så får du gjerne sånn, nå snakker vi om gjerne, 34,70 her, så får du gjerne litt det der røyktonene. Frisk og fin, rett og slett. Nei, godt øl, det vil jeg si. Kan egentlig ikke sette fingeren på noe som helst her. Nei. Når folk baserer seg på egne oppskrifter, så får vi ikke så mye å sammenligne med. Bra håndarbeid, rett og slett. Tusen hjertelig takk for kråkeskarve, Seb. Ta en slurk til, og så hopper vi videre til brown ale, krekling. Ja, det var pilsen fra Sæbø. Da skal vi over på dette samarbeidet da, altså med Unreika Bryggeri og Jeffelbergs. Jokke Jeffelberg fra Husqvarna, og da Unreika Gunnar Fredriksen fra Nøtterøy. Teksten er litt vanskelig å lese, men jeg skal prøve. Dette er en brown ale, hvor dram, et eller annet med, av krekkel, med smak, skal det sånn. Tror jeg, eller et eller annet sånn. Av krekkeling gir en bitterhet som vil erstatte bitterhumla. Sambrygg, som er et veldig fint ord, fant ut samme under reka når vi var der nede. Av Gunnar og Jokke. Og så er det noe som ikke er så lett å lese, men det er på jeg tror det er 6,9. Det er 4,9. Jeg ser ut som det er 6,9. Det kan vi finne ut av. OG 1,048. Altså 1,048. Og en FG på 1,011. Ja, da blir det en 4,9 da, kanskje. Vi prøver å regne ut. Vi skal finne ut av det. Straks tilbake. Ja, da var jeg inne på brufader, og så gikk jeg kalkulatoren, og da jeg skjønte at det ikke kunne være 6,9, men at 4,9, det stemmer i hvert fall. Så litt over butikkstyrken på denne her også. Så altså krekling. Skal vi se hvor mye er det som blir brukt da. Kreklingbær. Det er sikkert mange som har spist den i skogen. Skal vi se om vi får noe bitterhet av den da. I hvert fall pale malt. Karamber, crystal, sjokolade, hvete, og så er riskent golding. Så er det S04 da, som er en nøytral gjær, som er kjempefin å bruke i de type øla hvor du skal ha fram litt andre smaker, sånn som brown ale eller pale ale og sånne ting. Ha litt nøytral humle. Vi åpner. Liten fust der. Vann igjen, jeg skylker det altså. Litt fart i glasset til å begynne med der. Krekling. Ja, utseende med scenen, see-through. Mørk kobber over i brun. Det er en annen brown ale. Spesialmalten har gjort jobben sin der. Tett finskum får brown ale aromaen. Litt sånn crispy smaken, litt sånn nøttelukt. Ikke noe bitterhet enda. Nå har denne forstått litt til å lagre, men det er også et øl som mest sannsynlig kan tåle å stå og lagre litt. Men det er litt sånn spennende når man bruker da bær da, fra naturen. Ja, det lukter blane, rett og slett. Kjeksnøtte, litt sånn krisp. Ikke noe særlig syrlighet på aromaen, på lukta. Jeg synes det ikke var så særlig mye bobler der, men vi kan se hvordan han er på karboneringen. Skål! Ja,
fremstår litt rann og flat. Det en sånn god krisphet I smaken her. Det får et sånn, kjennes som du får et sånn lite sting av det du gjerne får når du bruker einelåg, når du bruker, bruker litt granskudd, du bruker ting fra skauen. Litt sånn råskap på ølen her. Krekling I seg selv, jeg tror du skal ha ganske store mengder til for at du skal kjenne det veldig. Det alltid spennende når folk bruker sånne ting I øla. Ta en smak til. Det noe der på bitterheten. Så kjennes veldig sånn naturlig. Nå jeg for så vidt humle det var, men bruker du pellet så blir du litt sånn fabrikat ut av det. Det også en sødme der, som da selvfølgelig kommer fra malten, som jeg liker veldig den tonen. Jeg leiter litt etter den kreklinga der, men det en liten bitterhet her, som gjør at når jeg vet at det I, så vil jeg da forestille meg at det det som får det fram da. Men det kult at gutta har kjørt et collab på der, liksom I hver sin ende, en I Huskvarna og en på Nøtterøy. Det ganske mange miler mellom de to. Flere sånne collab-brygg veldig kult. Jeg har fått lov å gjøre det samme, blant annet Rusty Pig. Vi har jo da også stått I hver vår ende av Østlandet og på en måte da brygga. Kunne tålt litt mer karbonering. Virket som flaska var tett, så jeg kan ikke skylle på det heller. Den nydelige farge, skum som henger. Får litt gardiner, som jeg veldig glad I. Jeg får, det ser veldig innbydende ut når du får disse gardinene. Så det... Nei, det lukter godt. Fin malttone på det. Litt den krispe nøtter igjen, som jeg nevnte, I hvert fall på aromaen. Ja, et godt øl, men jeg vet ikke hvor mye krekling de har brukt I brygget. Men kanskje man trenger mer, kanskje man gjør det på en annen måte. Nå fortalte under Eika meg når de hadde hatt de. Men det husker jeg selvfølgelig ikke nå. Skål, og tusen takk for krekkelingølen, gutta. Yes. Når det sagt, skal vi videre til Bra Brygg sin Imperial Stout. Det viktig å ta med den også, sånn helt på tampen her. Så vi avslutter med den sterkeste, og mest sannsynlig den mørkeste ølen. Da har jeg finnet fram boksen som har fått lov å stå og temperere seg. Dette jo da altså en lønnesirup da, Maple Headbanger Imperial Stout. Og det står det at det den har tilsatt sjokolade, pekannøtter, vanilje, brun sukker, lønnesirup, pluss eikerskip som Jack Daniels. Humla med East Kent Golding, også den som blir referert til som EKG. Den fyldig med preg av lønnesirup, sjokolade, pekannøtter og masse restsødme. Brygga da 27. mai I fjor. Så den stått litt over et år nå, så den burde være good to go, altså. AB 12,2 IBU 27, så litt grann da. Litt rann sting fra eventuelt humla det her, altså. Vi åpner boksen, så ser vi. Den sikkert fullt til randen, det kjennes sånn ut. Ja. Det liker vi. Og så, det for kveikleik, blant annet,
så bruker jeg da et smaksglass fra Ørsta Volda Bryggalaug, de som arrangerer Kveikleik 15. juni. Som antatt. Oi, der kom den lukta hele veien herfra. Jeg er veldig forkjust i, som svenskene sier, i disse ølene her. Jeg vet det er mye jobb med... Det bør ikke være mye, eller må ikke være mye jobb med brygginga, men du skal behandle ølet på en litt annen måte, og det skal jo lagres lenge, du skal la være å røre det. Ja. Jeg hadde egentlig ikke trengt å stikke nesa ned i. Åh, masse aroma av kaffesjokolade. Jeg får en del kaffe her. Igjen, samme som på blåneilen, sånn nøttepreg. Litt vinøs, altså du får litt den der alkohollukta, men litt sånn runde, altså den runde, gode, varme alkohollukta. Veldig sånn varm og lun lukt, men samtidig så får du litt det der stinga da, fra sjokoladen og sånne ting. Ikke jeg så bereist i lønnesirup-verden, men det har nok satt sitt preg på ølet. Skummet også, nesten mørkebrunt. Og på en Imperial Stout, så detter gjerne skummet forholdsvis fort. Fordi det ikke er så mye karbonering også som holder skummet oppe. Ja, og der kom, oi, der kom det mer sånn nøttepreg. Åh, nei, det lukter godt. Vi tar en smak. Skål. Oi. Må jeg nesten se på boksen. Ja, det er nok sukkeret kombinert med eikeskipsen igjen, som jeg har smakt på tidligere, og kanskje ikke har visst at det har vært det i. Men her er også smaken som gjør at jeg får litt denne lakristonen, søte lakrisen, som jeg synes er ganske godt i en sånn øl. Sjokolademalten gir også litt av det kaffetonen, det mokka-preget. Det er så mye som skjer. Det eneste som jeg legger merke til på den her, hvis jeg skal pirke, det er søtt, og det er masse smak. Men så lurer jeg litt på om smaksløkene lurer meg litt rammet, i forhold til at han faller bort litt fort. Så fort ølen liksom er borte av munnen, så blir den litt borte. Det passer bitterhet her også, oppimot det søte. Det er mye forskjellige smaker i forskjellige steg, frem til at han liksom feider vekk litt. Men det gjør bare at jeg har lyst til å ta en ny slurk, så det er jo sikkert det som er triks her. Nei, da skal jeg kose meg med den resten av kvelden. Mye spennende som man har hatt i. Jeg vet ikke når du har hatt i... pekannøtter og sånne ting, om du har gjort det som en typ tørrhumling sammen med lønnesirupen og sånne ting, eller om du har hatt noe i hopstand, altså etter kokeslutt og hatt det ned på 80-90 grader, eller om du rett og slett har hatt det med i koken. Det kan du gjerne kommentere under Bra Brygg. Det er en QR-kode her. Vi får se om det er til Untappd. Det regner jeg med. Så får vi kanskje legge den inn der.
Og så vil jeg også si tusen takk til Sæbø Brygg, Bryggeri, Under Eika og Jeffelbergs. Tusen takk for at jeg fikk lov å smake på, ja, da jeg kuttet kameraet plutselig ut. Men da vil jeg si tusen takk til alle sammen som har sendt inn øl. Og så skal vi se da, vi får lagt ut et bilde. Og en kommentar på Untappd ølet til en bra brygg. Husk å trykke en tommel opp på videoen, selv om det ble litt tull i denne videoen, men det er veldig viktig. Trykk en tommel opp, og for deg som ikke abonnerer, så gjør det. Og så ses vi om ikke alt for lenge. Ha det bra!